Nå kommer det noe jeg har gledet meg veldig til. Vi skal dykke tilbake de 20 siste årene og finne en drømmeelver for Odd. Og de to som skal gjøre det, det er sportssjefene i Telemarksavisa og Verden. Så ta dem godt imot Christian Holtan og Nils Tore Olsen. Øyeblikket kommet. Jeg tenkte egentlig at dere er bittre fiender, så dere skal få hvert deres ord, men dere steller dere ved siden av hverandre, og det liker jeg. Det kan bli stygt. Det er bare fordi han er edru. Eller det er veldig bra. Dere har jo fått en utfordring, og det er å sette opp beste elver fra de siste årene i Odd. Og da lurer jeg på, hvor vanskelig var det? Altså, hvor lang tid tok det før dere fant det endelige laget? 2,5 minutter. 2,5 minutter? Ok. Det ser du på laget hans, at det er ikke endelig. Men jeg så Erik Holtan, jeg tror jeg så Erik Holtan komme inn i salen her i sted, og da angrer jeg noe jævlig på den første plassen. Ja, ok, for da, vi skal jo straks få opp lagdelen, men da aner jeg meg at du har gått for en annen enn Erik Holtan. Han går for kameraten sin, han. Ok, men da starter vi bare rett og slett med første lagdel, og det er keeperplassen, og da kan vi se hva Telemarksavisa og Verden har gått for. Ja, vi ser... Sorry, Holtan. Hvor er du? Ja, vi må jo ta, det er Jarstein og Holtan. Forklar valget, Telemarksavisa, det er godt for Jarstein. Vi begynner kanskje med den vanskeligste plassen. Altså, her var det 50-50, så det sto og vippet fælt. Så det var et par plasser som var veldig vanskelig, det er en av de. Ja. Og så har jo Holtan cupgull flere kamper enn Jarstein, men vi var toppnivå til Jarstein som vippet da. Sorry, Holtan. Ja. Tar det her etterpå. Verden? Nei, jeg var helt, det var ikke noe klink. Det er 288 kamper for Odd. Verdens største snusleppe løfter kongepokalen. Da fortjener du deg på laget her. Og så er det en ting til, vet du. Det der en lille fling han hadde med Bryne, det var ikke for å kødde mot Odd. Det var for å slippe inn så mange mål at kvaliken gikk bra. Og det klarte han. Så gikk han ut til pausen og var avgjort. Fantastisk. Nå er det jo litt mer spennende. Nå har vi keeperplassen. Vi har også forsvaret. Vi skal se hva Telemarksavisa og Verden har gått for. Ja, Telemarksavisa, kan vi starte med hva deres... Ja, skal du sette opp en drømmeelver på Odd, så må du kjøre en klassisk 4-3-3, så det blir useriøst å gjøre noe annet. Og da, ikke sant, skåle seg for dette vanskelige valget. Det ble diskutert hos oss om vi måtte ha en trebekslinje for å få med Deila, men det ble fire bak, ja. Jeg visste ikke at han spilte i Odd, eller? Nå er det i gang, ja. Ja, men jeg må jo si meg enig litt med Holtan her, at det er jo litt rart å ikke gå 4-3 som er så kjent for Odd. Jo, han den beste perioden Odd har hatt noensinne spilte 3-5-2, så det er... Ja, ok, ja. Her har vi litt innspill fra publikum, og det er fint, det. Det er veldig, veldig fint. La oss gå videre til midtbanen. Ja, vi kan starte med Verden denne gangen. Vi har gått på 3-5-2 da, med Torjus og Rut som løper opp og ned. Selvfølgelig hvis Torjus får på bryteren, det er jo forutsetning. Ja. Så er det jo ingen tvil om den som er sentral på midten. Tommy Svindal Larsen, det er ingen over ingen ved siden av som sentralspiller i Odd noensinne. Det kommer sikkert ikke til å bli det heller. Jonas Samuelsen, når du header i mål fra 200 meter, da må du være med. Og Fevang da, som har, ja, alle, vi skal ikke si for mye, men alle de tingene Fevang har gjort, og hvor bra han har vært, så han er selvskrevet. Og her er dere jo faktisk enige. Her er vi faktisk enige, men det er jo Iver Honningdal som har bare rotet med hvem som skal være høyre og venstre ut, ja. Det er det eneste. Han sleit på jævlig. Igjen da, det er det de klarer. Iver, skal jeg forskylde deg for å ha Iver? Nei, da er vi enige her. Det var jo et par stykker som var i frågan her, men midtbanen ga litt seg selv egentlig med de tre. Men hvor nær var for eksempel en Fredrik Nordkvelde startelveren her? Ja, Nordkvelde her også, eller? Ja, sitter bak, altså. Nei, men jeg tenker Simen Brenne, Christian Flintberg er kanskje enda nærmere enn de tre, eller enn Nordkvelde, da. Enig? Ja, enig. Ja. Ok, da er du siste. Er du enig? Ja, må du være det, altså.
blir pepet på neste. Da det siste del, og det angrepsrekka. Og hvem det vi har gått for her? Jeg ser vi Telemarksavisa her. Ja. Det jo... Telemarksavisa har gått for høyrekanten jo da komiker Dr. Bergland, så det jo interessant. Veldig... Nei, høyrekanten satt opp sammen med jentene fra Mets, faktisk. De var med på det. Jeg tok spisplassen med gjengen fra Gimmelø, så da kom Søfome. Ja, Søfome, han... Altså, Søfome den beste spilleren som noensinne har spilt i Odd. Altså vært i Odd og spilt det. For sånn som jeg jo litt for ung for å oppleve denne helten. Så hvis du, hvordan vil du beskrive han som spiller da? Det kan jeg gjøre. Jeg har funnet... Altså, han har 12 kammer, og så har han blitt rart. Suffo var så god da, for Odd. Altså, dette verdens lag. Suffo var så god da, for Odd, at han ble hentet av Maccabi Petah Tikva etter Odd. Og da skal du med på laget til verden, altså. Så har jo greia da, når han kom til Odd, så hadde Odd 9 poeng, og desidert siste i elitserien etter 13 seriekamper. Oliver Oversen var ikke verdt en krone. Når han dro, så var Oliver Oversen verdt 9 millioner kroner, og Odd holdt plassen ganske greit, og det var ja, men fint. Ja, jeg applauser det. Så det Frode da, selvfølgelig. Ja, Frode er selvskrevet på begge lagene, sier jeg. Og Bentley, inn i bildet her, var han med fra start? Personlig så synes jeg Bentley litt grann oppskrytt, men her har vi gått litt for sånn publikumshelter også da, på kantene, ikke sant? Altså, Bentley var jo en helt, så... Kjørt sånn T-variant, tydeligvis. Ja. Nei, men tusen takk for laget, og gi dem en ny applaus.